Jon, velkommen igjen. Han har vært det før og kommer stadig tilbake. Snorre Tindberg. Ja, Snorre. Du hadde en fin sommer i år. Ja, det har jeg hatt. Jeg kan ikke alltid klage på det, vet du. Nei da. Det har vært bra. Ja. Jeg har med skam sett på værmeldingen nordpå. Ja. Ja. Snorre, jeg har bedt deg pent, og du har sagt ja til å fortelle historier fra ei av øyene ytterst i Lofoten. Ja, det er ikke stort lenger ut i Lofoten å komme. Får jeg lov å røyste meg? Ja, ja. For jeg må stå når jeg har litt pust, vet du. Ja. Det er en historie som en hendelse som skjedde ute på Røst. Ja. Jeg skal ikke med sikkerhet si om det var under første verdenskrig eller var like etter, men det sier i alle fall helt sikkert. Det var at det sto en 60 mann på en kaj og pratet skit. Sommersdag og klare, fine været. Så plutselig var det en som sa, kan du fortelle meg hvem det er som kommer roende her? Er det her da? Det var Sigurd. Ja, Sigurd, han var jo på butikken da. Ja, hvem det er? Hvor rart han roer. Ja, han har noe for svært. Ja, men jævlig, hvor rart. Ja, det er han Hartvig. Ja, Gud tror jeg det er han Hartvig. Ja, ja, de prater nå videre. Han Hartvig gnog seg nå inn på årene. Og kom nærmere til slutt, så var han så på hold at de kunne rope på hans rop. Hartvig! Hva er det du har funnet? Han la årene under tall mot hans og sa, jeg aner ikke. Ja, men ro hit, så tar han opp her med kran. Ja, da han kom roende, og da de fikk se ned for kajkanten, det lå et grønt, overgrodd uhyre som var full av skjell og greier. Og så slakka de ned kjettingen, og han Hartvig fikk tak i kroken, og så ga de etter på slakken, så han fikk de under, så de kjente at han var igjen. Og så huka han på og sa, hiv opp. Og så begynte de å hive opp. To mann på sveivaren. Og dæven, gå inn på brygget og hente en annen sveiva. Og så var det fire mann på, det knaket igjen. Og det her uhyret begynte å løfte seg, klappet sammen grønske og kom opp. Meget motvillig opp ut av sjøen. Og det knaket, så de fikk han jo inn på kaja. Og så Hartvig han fortødde jo ned med stigen og kom klatret hans opp, så sa han, Hartvig, hvor har du fått tak i her da? Jeg fant det langt ut på der. Og du hører det sånn at jeg måtte ta all den smerten jeg hadde til hjelp for å få det til løs. Men jeg krøkte revtarmen rundt tofta, og så forbandt meg på at jeg skulle ha det her på land. Det var tungt. Det har jo vært på skyen i årevis det her. Vi har gått over bord ute på de store havene. Og kanskje kom han i land med Goldstrømmen. Der var full. Det var en som var oppe med tolkningen, og så skrapet han unna. Det er jo eik. Så kom han. Det er jo et banje. Dæven, det er et fad. Sigurd, gå inn over Berstebekken, og så hentet du en navar der inne. Og navaren kom, han begynte å borrholde seg. Så kom det ut en stråle da han dro ut bort og sa, er det sky på vannet? Så tok han og sa, dæven, gutt av det sprit på fad. Det skvassige stekket, og så sett i holdet. Og Nikolai, du som bor nærmest, fær hjem, og så hentet du noen kopper. Og så en mugge vatten. En vatten? Ja, ja, en mugge, det var det sånn. Og så fra det øyeblikket, så spredde det seg jo som varmt vedbrød gjennom tørt gress over hele øya. Det her, han. Og folk kom med spanne og komma og mugge og alt mulig. Og festen ble der nede. Kontinuerlig. Sommersdag var jo ingen som visste om det var dag eller natt. Fest var i sovnet av inn på Ginnigarndunga og kom ut igjen, vet du. Og de som nå hadde en spritløslig ond sosial samvittighet, de vanklet jo hjem for å skjenke de som var syke og sengeliggende og gamle. Og Lofotlokalen fløyta og kom til kaja, var ikke folk til å ta tampene, vet du. Og du hører det at de måtte bare losse to kasser, og så klasket de fra seg en slunken postsekk, og så gikk de bare, ringte tre ganger og gikk fra kaja på sjøen. Det var ikke noe som reiste fra Bø, ifra Røsberg, sånn dag, vet du. Men du vet at 350 liter er jo 350 liter. Det er jo ikke noe mer. Nei. Så plutselig så var det bare sånn, vet du. De borde ha nye hold.
Og festen var jo i gang. Det var jo ingen som ante at de hadde innført fellesferie. Så var det en som var tørst igjen, vet du, som begynte å sjukke på fatet. Gutta, her er mer på det. Kom igjen. Vi syker oss på, så røyster de opp. Så røyster de opp, og mange begynte å klore av det. Skjell og det som var på tynnbåten. Og hentet verktøy og begynte å banke opp hjernen. Og sto i rundt her. Men jeg har jo lagt seg lenger i sjøen at det var ikke råd for båten. Så det var en som hentet en økse, så kløv de bare båten. Og da de fikk se hva som var nede i fatet, så var det en spritvåt gorilla som satt inne i fatet.